Vi har stoppet opp ved Kjell Nupens forunderlige maleri her fra 1995, som heter Mørke før dag, og som er et veldig spesielt motiv, som jeg synes er fascinerende på den måten at han har tatt utgangspunkt i for en stor utstilling han var laget det året, nemlig i en gammel norsk kiste med akantusmotiv. Og det har han brukt også som utgangspunkt for dette bildet her. Ser i midten her en litt alderdommelig utseende trebit med et skyggen, så å si, av et akantusmotiv, og som da er en slags refleksjon omkring tradisjon, omkring håndverk, omkring altså den tradisjon som bygdekunstnerne, bondemalerne for å si det sånn, representerte i forhold til den kunsttradisjonen som selvfølgelig Kjell Nupen er en del av. Og det er jo en diskusjon da, av noen som ikke synes at det håndverksmessige er viktig i det hele tatt, men det er liksom ideene og kunstnerens visjoner og sånn som er det viktige å få tak i. Det bildet kommuniserer på innholdssida, og ikke bare håndverk og det tekniske, men på en forunderlig måte så gjør Kjell Nupen så å si begge deler. Han tar utgangspunkt altså i denne plankebiten her med dette motivet, så har han lavet en sjablong hvor dette akantusmotivet går igjen, så den har han brukt både i bakgrunnen, både opp og nede, og den har han brukt i disse mørke partiene, som blir nærmest som en slags korsform, midt i bildet, som til og med går ut over sine egentlige rammer, og som er blitt en slags underlig betenkning omkring tradisjonen, så har han, så å si en hilsen fra vår tid, disse her gestiske, voldsomme strøkene som man har lavet i hjørnene rundt her, opp og nede, som en påminnelse om en annen tid hvor det malingen renner og så videre, hva skjer her. Så du har altså et bilde som på en forunderlig måte bringer frem en diskusjon om hva er kunst i forhold til tradisjonen og i forhold til det håndverksmessige som er da grunnlaget for den gamle tradisjonen han spiller på her sånn. Og det er klart, sånn ble det debatt da. Men jeg synes jo han har gjort det på en forunderlig måte som absolutt er verdt å reflektere over. Altså. Kjell Nupen i 1995, og spennende synes jeg.